Men altså, vi snakker om brukernsnitt her. Å ha et kamera som ikke gir deg feedback, det er håpløst. Så se på det her som et eksempel på systemer uten feedback, virker aldri. Det må være at du, når du skrur på bryteren på et eller annet, så må det komme et lys og fortelle deg at du har skrudd den på. Eller sitter du der og fikler. Sant? Og her er problemet at du har ingen feedback, og derfor så fungerer ikke det. Men det forsøkte jeg å si til dem i starten da. Jeg er jo bare beviset på at vi trenger feedback. Sosiale nett kom på slutten av 90-tallet, de første, og på begynnelsen av 2000-tallet. Hva var problemet? Problemet var at sosiale nett uten bilder, ikke særlig mye. Og så fant man ut, når digitale kameraene kom, sant, de første gode digitale kameraene kom sånn litt ut på 2003, pleier jeg å si, var overgangen. Jeg hadde mitt første digitale kamera tidlig på 90-tallet. Det var noen sånn VGA-oppløsning. Så det gikk til nød an å bruke, men det var ikke noen gode bilder. Men i 2003 så begynte oppløsningen å bli brukbar. Så da fikk vi digitale kamera, og det var jo viktig for sosialnett. Problemet er at de første systemene taklet ikke kapasiteten. For klart, når du har millioner av brukere som alle skal legge inn bilder, kanskje både bilder og video, så får du problemer med kapasiteten. Så de første tekstbaserte ble for primitive, og de med bilder klarte ikke å takle kapasiteten. Så Facebook var ikke på ingen måte den første, men de var de første som klarte å få til alt sammen. Så det vi skal se litt på er sosiale nett. Jeg bruker litt forskjellige data, men her er en Economist fra 2010 som jeg har brukt, og den ligger i pensumlisten. Men jeg har jo selvfølgelig oppdatert med nye data. Hva er sosiale medier? Vel, Facebook kjenner vi, Weibo kjenner vi ikke så mye, men i kinesisk Facebook-variant. Twitter, YouTube, MySpace, LinkedIn. Der legger man ut CV-en sin. De som er ute og søker etter jobber ligger ute. Blogger, chat, SMS, e-post. Altså alt som lar oss samhandle med andre mennesker. Det er masse sånne system. Google må jo også kunne komme med på listen her til en viss grad. Eller egentlig ikke. Ikke Google. Facebook er mest kjent. Startet i 2004. Nest mest populære siten på internett etter Google. Mer enn 1 milliard brukere. Hvis de var en nasjon, ville det vært den tredje største i verden. Mange millioner oppdateringer hver dag. Det tallet er sikkert økt. 70% utenfor USA. Her er de største, men det som har skjedd siden denne tabellen kom, det er at disse her kinesiske har begynt å ta plass. De har begynt å øke. QQ, stor i Kina. Orkut, stor i India og Brasil. Baidu, kinesisk søkemotor. Og sånn LinkedIn for profesjonelle, der man kan legge inn CV og bruke forbindelse med jobbsøking. Men dette er tall fra 2009, så de endrer seg jo selvfølgelig hele tiden. The social network's greatest achievement has been to bring humanity into a place that was once cold and technological. Det er ikke rett. Hvem gjorde det? Telefon. Telefonen er jo egentlig kanskje hakket over Facebook, for du har i hvert fall, du kan høre hva den personen sier i andre enden. Så all teknologi har vært med på å knytte mennesker sammen. Telegram, telefon, radio til min skal, selv om det er enveis. TV, alt sammen, har så å påstå at verden var kald og teknologisk før sosialnett, den er historieløst. Men, Mark Andreessen, vi husker han, har laget Netscape, en av de første nettleserne, han sier at dette representerer en dramatisk og permanent oppgradering i folks mulighet til å kommunisere med andre. Og det er nok rett. For vi kunne selvfølgelig ringe, men det var begrenset hvem vi kunne ringe til. Du kan ikke ringe til mange, det er en til en. Vi kunne sende brev, men det var også begrenset. SMS, også begrenset. Så Facebook har gjort muligheten og de andre sosiale nettene mange til mange kommunikasjon. Det er den store forskjellen. Så vi kommuniserte med e-post, chat og SMS også, men
ikke på samme måten mange til mange, selv om e-post ga til en viss grad mulighet. Men det nye med sosial nett er at vi har sosial nett her, og så er det mange som kan legge inn data, og så er det mange som kan hente ut data, og de som legger inn henter også ut. Så vi har fått en sånn mange-til-mange kommunikasjon. Og selvfølgelig kan vi kommunisere med hele verden, altså på Twitter til en viss grad, eller vi kan begrense det til bare vennene våre, eller bare de vi ønsker å følge med på, og sånne ting. Det skal vi se litt på. Økende bruk. 2009 var hver amerikansk bruker sosiale nett logget inn 6 timer. Det betyr ikke at du jobber hele tiden, men du logget inn 6 timer. Sant? Og når du får mobil, så er det mange som logget inn permanent. Det blir 24 timer i døgnet. Så det tallet er jo, må leses litt. Tiltrekkes av brukere i alle aldersgrupper. Masse gamlinger ser på nett. Og de har også vist at de kan gi deg oppdatert informasjon om viktige hendelser, ofte før CNN og nyhetskanalene kommer ut. Spesielt Twitter fikk jo sin renessanse i forbindelse med sånn revolusjonen i de arabiske land, men Facebook var også mye brukt. Barack Obama brukte nettet aktivt i sin første valgkamp, og selvfølgelig også den andre år, men grunnen til at han vann første gang mener de at han klarte å utnytte nettet bedre enn det andre gjorde. Og så påstår man om det hadde betydning med revolusjonen i Tunis og Egypt. Ifølge avisene var medien sentral, ifølge kritikere, men det er veldig få Twitter- og Facebook-konter i Egypt, men det var en måte å kommunisere på da, kanskje mellom lederne i de gruppene da. Men det diskuteres fortsatt hvor stor betydning disse nettene hadde. Eksponensiell vekst. Vi får det vi kaller nettverkseffekt. Nytten øker med antall brukere. Hvis du først er bruker på Facebook, så er det ikke mye nytte av det. Men er du bruker noen milliard, så kan du nå en milliard andre prinsipper. Sånn er det med telefon og alle andre ting også. LinkedIn brukte 16 måneder på å nå sin første million. Den siste millionen fikk de på 11 dager. Så du kommer opp sånn. Du rykker opp for hver år som går, og hver dag som går. Men det er sånne nettverkseffekter når vi kobler sammen folk. Det Zuckerberg gjorde så veldig smart, at han begynte med universitet for universitet, det vil si med, selv med hans få server som han startet med, så kunne han dekke hele Harvard. Alle studentene på Harvard var med i Facebook. Og så tok han universitet for universitet, og det gjorde han hele tiden, hadde kapasitet til å gi en god tjeneste på hvert sted. Og så tatt han på med det til 2006, da var de etablert, da hadde de god finansiering, nok servere, da slapp de til resten av verden. Mange andre sosiale nett som kom før han klarte ikke det her med kapasitet. Men det han gjorde, på det første var han heldig, han kom på riktig tid. Sånn, han hadde ideen sin i 2003-2004, det var akkurat når digitalkameraene kom ut og begynte å bli brukbare. Så det var flaks. Han har vært der 5 år tidligere, så vi ikke har klart seg. Han har vært 2 år senere, så ville andre ha etablert de tjenestene. Så det er liksom, du må være flink, så må du komme på riktig tid og riktig sted. Men det som var mest genialt han gjorde, det var ikke å lage softwaren, men det var å ta universitet for universitet i USA. Slik at da kunne han gi, hadde begrenset brukergruppe, men komplett. Det var det som var poenget. For de på havet, hvem ønsket de å kommunisere med? Jo, andre som var på det universitetet, først og fremst. Så på den måten hadde de en nettverkseffekt allerede fra første dag av. Sånn, hadde han sagt at vi skulle koble sammen alle som etternavn på A, så ville det selv ikke fungert, for det er ikke sikkert de på etternavn med A har lyst til å kommunisere med andre som etternavn på A, men de som er studenter på Harvard har lyst til å kommunisere med andre studenter på Harvard. Så det var ganske smart gjort, og det var kanskje det mest geniale. Ingen markedsføring. Du ser aldri annonser for Facebook. Du ser ikke annonser for Google heller. Jungeltelegrafen er nok. Altså noen av vennene dine begynner å bruke det her, og det sprer seg i grupper, og så vil resten være med. Tøft å tilby nok datakapasitet. Du skal ha mulighet for bilder og video, men du vil ha øyeblikkelig respons. Du er ikke interessert å sitte og vente på at noe skal fungere på Facebook, eller for en slags skyld på Google. Øyeblikkelig respons, det gjelder for alle den type nettjenester.
Så ble en dag reddet av falle hardwarepriser. Cirka 2003-2004 så ble hardware virkelig billig. De fikk enorm kapasitet for pengene. Og Google bygger svære datasenter med helt enkle billige maskiner, men de har da en million av dem. Så de går ikke ut for de mest superduper maskinene. De går for standardmaskiner som koster ingenting å bygge, så har de mange av dem. Kostnadene, elektrisk kraft, til å drive maskinene og til å kjøle. Så man jobber mye med å lage kretser som bruker mindre strøm enn før. Og mange av disse datasentrene til Google, de står i sydlige land, der det bare er tak og ingen vegger, så lar de vinden kjøle maskinen. Man snakker om å bygge datasenter inn i fjell i Norge, eller rundt omkring i verden, men at de er trygt plassert, men ulempende kjøling er vanskelig inn i en fjellhall. Du må mye vifte for å få ut varme. Så kjøling er vel så viktig som billig kraft. Billig kraft og gode muligheter til kjøling. Grunnideen, de skal være personlige og legge ut personlige data. Så her får vi plutselig en konflikt. For du legger ut personlige data, og du vil ikke de skal bli misbrukt av andre. Så du må være helt sikker på at du kan stole på tjenestene. Og det vi egentlig vet i dag, at det kan du ikke. De tilbyr sterke kontroller, der vi selv styrer hvem som får se informasjonen. Men problemet med det, hvis vi begrenser for mye, så er nytten av det sosiale nett for Facebook, fordi vi ønsker å selge reklame, og jo mer de vet om deg, jo mer målrettet reklame kan du få, og jo større pris kan de ta for reklame. Sånn, altså hvis jeg er på Facebook, de reklamerer for bleier, så er sannsynligheten hvis jeg klikker på den, den er veldig liten. Men sånn, så de må hele tiden tenke, hvem er denne brukeren? Hva slags type reklame skal vi sende til denne brukeren? For akkurat som i Google, så tjener Facebook per klikk. Så de vil at du skal klikke. Kan få de høyest klikkeffekt? Jo, vi presenterer deg noe du kan være interessert i. Skal de vite hva du er interessert i, så må de vite mye om deg. Og her får vi den konflikten mellom personvern og forretningsidé. Så for forbrukerne til å bruke tjenestene, så må de love at ingenting du sier kan bli brukt mot deg. Sånn typisk som vi hører amerikanske gangsterfilmer når politiet arresterer noen, men det er det som er prinsippet. Men hvis du lar brukerne få lov til å sette restriksjoner, så viser det seg at mange gjør det. Og så mange at det egentlig går på bekostning av muligheten å tjene penger på annonsene. Og altså det som skjer med Facebook, at de begrenser dine muligheter til å begrense hvem som skal få tak i informasjon. Så vi ser vi har en konflikt hele tiden mellom personvern og markedsføring. Jeg sier fra markedsførens synspunkt vil det beste være at annonsen og pakket ut til Paris kom opp hver gang en bruker denne kommentar med ordet Paris. Og i opprinnelig Facebook så var det eneste de brukte det var profilen der du la inn hva du var interessert i. Og der la du neppe inn at du var interessert i å reise til Paris. Men det er mulig at du la inn at du var interessert i å reise. Men det er klart at det er mange typer reiser. Det kan være kanotur i Femunden, og det kan være klatretur i Himalaya. Så det de er ute etter, det er å se på hva du skriver. Og det tror jeg de gjør i dag. Så vidt jeg har forstått, så bruker de det du skriver. De fleste tjenestene låser brukeren på å gi mulighet til å eksportere data. Derfor når du har begynt med en tjeneste, så må du nesten få sett det. Så hvis du er lei Facebook og tenker, nå skal jeg flytte over til en annen sosial tjeneste, så får ikke du med deg bildene dine og det du har skrevet. Du må begynne på nytt igjen. Så det er et problem, og det som får det med Facebook, de kom tidlig, de fleste brukerne er nå låst inn i Facebook og kommer ikke ut. Bortsett fra selvfølgelig, du kan selvfølgelig slette alt, men da har du et problem, for da må du begynne på nytt igjen på neste sosiale nett hvis du fortsatt er interessert i det. Zuckerberg mener at vi er mer villige til å dele informasjon i dag, og det tror jeg er sant. Og Facebook, som jeg sa, endrer reglene sine mot mer og mer åpenhet. Hvorfor det? Jo, det er der pengene ligger. Og det samme med apps. Skal de virke, må de ha tilgang til alle data. Der ligger også en iboende konflikt.
Og de fleste sier ja da, god til alt hvis du er interessert i en app. Du har jo egentlig bare to muligheter. Enten sier du godtar når appen spør, skal jeg få lov å se på alt du har av dine data? Eller så kan du si, ikke installere. Du må akseptere hvis du skal installere den appen. Og det samme er at de vil ha tilgang til dine data, for de er der pengene ligger. Men så har vi Snowden, som finner ut at NSA i USA, National Security Agency, de overvåker alle data som samles inn eller lages av amerikanske firmaer. De har ikke lov å gjøre det for amerikanske statsborgere, men de gjør det for alle andre. Data hentes fra Google, Facebook, Apple, Microsoft, fra cloud-tjenester og alt annet. Dette er ikke særlig lurt av de. Hvem protesterer på det her? Jo, Google, Facebook, Apple og Microsoft, for de taper penger. Europeiske firmaer kjøper nå cloud-tjenester i Europa. De trekker seg unna. For det, nå sier NSA, ja, men det er kun sånne overvåkning i forbindelse med kampen mot terror. Men den er nok tvilsom. Før påstod at de ikke overvåkte noe som helst, så sannsynligvis så er de også interessert i økonomi. For økonomi, det kan de si, dette har med langsiktig trygghet å gjøre. Så det er vanskelig å se klart skille mellom økonomiske data og data som er i kampen mot terror. Så for eksempel, data om oljeplattformer i Nordsjøen, kan amerikanere si at det er i vår sikkerhetsinteresse å hente inn. Så hvis Statoil har cloud-tjenester i USA, så vil de sannsynligvis Statoil sine data bli overvåket av NSA. Og det de har gjort, de har koblet seg rett inn på serverene, de plukker ut all informasjon, og så samler de den. Og som sagt, seriøse firmaer i Europa trekker seg nå ut for alle disse tjenestene her. Og når de gjør det her, så er det litt flispikkere å spørre seg om data i markedsføring, for det blir jo en bagatell i forhold. Til og med vårt eget datalagringsdirektiv blir det bagatell. Her var det snakk om, skal politiet få lov å lage data om telefonsamtaler og nettbruk i ett år, men ikke innholdet. Bare administrative data, sant? At han ringte hun på det og det klokkeslett. Samtalen varte i 5 minutter. Det er administrative data. Og ideen var, skulle de få lov å lage det i 6 måneder eller 1 år før de ble slettet, og det var en stor politisk debatt. Men så ender seg, for det første lager de data permanent, for andre så plukker de også med innholdsdata, og det er mye mer sterke angrep på personvern. Så hele datalagringsdirektivet blir da bagateller å snakke om i forhold til det NSA gjør. De fleste av tjenestene tilbyr applikasjoner. Ideen er at uavhengige utviklere kan utvikle applikasjoner som kjører på nettverkene, og som kan benytte de dataene som ligger her, på telefoner og andre steder. Da får man høy funksjonalitet, og så får man beskjedne egne utviklingskostnader. Så Apple, Facebook, Twitter og andre har da utviklere som lager apps for deres tjenester. Og Google og andre legger ut programvare, så hvis du skal lage en app på Google eller på Facebook, så finner du veldig mye nyttig programvare du kan bruke for å lage de appene. I praksis så betyr det her veldig mye gratis utvikling. Folk lager apper, og de fleste appene tjener man ikke penger på. Vi var inne så en gang, vi så at for eksempel for kalender-app så fant vi 2500 apper på iTunes, og 2000 på Google på Play, på Android. Og det er klart at sannsynligheten for at noen laster ned din kalender-app er veldig liten. Og de fleste blir gratis for den eneste måten du kan konkurrere på. Kanskje hiver de på noen reklame. Og hvis da en app blir veldig populær, ta eksempel noen, det var noen norske ungdommer som tjente 500 000 på å lage en lommelykt-app på Android. Vel, i dag ligger lommelykt funksjonen som en del av operativsystemet i telefonen. Så du trenger ikke kjøpe den lenger. Den ligger der i telefonen, i hvert fall i min Samsung Galaxy. Og det samme gjør Apple. Populære apper integrerer de i iOS, slik at neste versjon av telefonen så er det en del av standardoppsettet, så du trenger ikke kjøpe det.
Men poenget med disse nettverkene er at de får da masse gode tjenester rundt det her. Og kreative løsninger. Connect. Hva er ideen? Jo, ideen er at vi bruker Facebook-identiteten vår til å nå masse forskjellige tjenester. Så vi kan bruke Facebook, ikke bare for å logge inn på Facebook, men også på en tredjepart sin site. For det første kan tredjepart bruke Facebook-identiteten til å verifisere at brukeren den er den hun er, gitt at den er riktig. Da. Du får tilgang til profilen, og så en tredjepartjeneste får tilgang til masse data om oss, men vi slipper en ekstra innlogging. Det krever veldig gode sikkerhetssystemer selvfølgelig, for hvis du kobler alt sammen her, så er det, og noe blir brutt, så blir alt sammen brutt. Ja, så det er en artikkel som behandler det her i detalj. Facebook Connect tillater brukeren å ta Facebook til andre sider på nettet og til andre enheter enn PC. Da kan du kjøre Facebook fra mobil, fra spillkonsoler, og så kan du koble Facebook til andre musikktjenester, for eksempel Spotify. Så hvis du spiller musikk på Spotify, så kan man bli lagt ut automatisk melding om hva du gjør på Facebook-siden din. Så vi kan koble de to sammen. Dette er for øvrig blitt veldig sterkt kritisert, fordi at det var litt skjult at det var en sånn Facebook-Spotify. Det var default-kobling. Så når du spilte musikk på Spotify, så la Spotify automatisk ut meldinger på Facebook at nå spiller du den musikken. Det er kanskje mer enn de fleste vil ha. MySpace var en sånn annen sosial suksesstjeneste som nå har problemer på vei ned. Masse millioner av brukere. Og så kan man tenke seg, vel, Facebook vil de få sett inn i himmelen. Nå er det grunn til at det flater ut her. De siste dataene er vel at det er en slags utflating. Så MySpace bremset opp og på vei ned. Kan det samme skje med Facebook. Men MySpace ble solgt omtrent her, så de gjorde en del tabber i opplegget sitt. De forsøkte vel å tjene penger for tidlig, og det er kanskje en av grunnen til nedgangen der. Men det er sannsynlig at vi får en viss utflating av Facebook. Det er selvfølgelig, det må jo komme før eller siden, for det er en viss begrenset antall mennesker i verden, og det er begrenset antall tid vi har til å være på de tjenestene. Twitter er interessant. Mange lurer på hvordan kan man skape suksess ut av meldinger bare på 140 tegn, klart forferdelig enkelt lage programvare når du har så begrenset ytringsmulighet. Men selvfølgelig har SMS klart allerede. SMS ble aldri særlig populær i USA, kanskje fordi det var veldig mange forskjellige telefonselskap, men i Europa har jo det slått an, og spesielt i Norge har jo SMS slått veldig sterkt an. Men Twitter er da en internett-SMS-tjeneste. Lett lage meldinger, kan sendes ut kjapt, og så sier man, forklarer litt ideen, at du kan liksom sende ut Twitter, nå sitter jeg her på Gardermoen, sant? Og så kan det andre som du kjenner se det, og så kan du møtes, og så kan du da lage et møte som du ellers ikke ville ha. Og det kan være greit nok så lenge du twittrer. Det var jo også en snakk om tjenester som automatisk skulle fortelle dine venner hvor du var. Men den var ikke særlig suksess. For det kan jo hende at du sitter på Gardermoen og har ikke lyst til å snakke med noen. Kan hende du skal jobbe, kan hende du skal gjøre andre ting, kan hende du er trøtt. Men her med Twitter kan det fungere. Så ideen er kjappe meldinger sendes ut, og så har du følgere, followers, som følger deg og leser dine meldinger. På Facebook så kan du kontrollere hvem som skal se det du legger ut. Du kan selvfølgelig legge ut offentlig, men de fleste legger ut bare for sin gruppe, for sine venner. Men på Twitter er det omvendt. Der kan jeg bestemme at jeg ønsker å følge kongen eller statsministeren eller hvem som helst. Så hun har 3 millioner følgere da, som følger alt hun skriver. Så er det ofte kjendiser som blir fulgt av mange andre. 10% av brukerne står for 90% av aktiviteten. 1 av 5 som har registrert seg aldri sendt ut noe som helst. Så det er en mindre gruppe veldig aktive, og så er det mange passive. Men det er klart at det kan være de passive også følger med på hva disse kjendisene skriver.
Fordelen er størst om du bruker systemene ofte, så der får du lett sånn at enten så kommer du i de som bruker det nesten aldri, eller så kommer den gruppen som bruker det mye. For det er fordel å komme i mye grupper. Og spesielt med Twitter og Facebook, sant? Det er ting som skjer i dag som blir kommentert. Det er ikke like interessant hvis du går inn 2 måneder senere og skal lese det her. Det mest vesentlige spørsmålet er ofte ikke klart. Hvordan skal en tjene penger på det her? Og til nå så har han satset på vekst mer enn på penger, men det kan ikke fortsette. Nå er det her interessant. Google startet uten å ha en god forretningsmodell. De hadde en forretningsmodell, men den var dårlig. Og så kom de i gang, og forretningsmodellen fungerte ikke, og så stjal de den keyword-modellen fra en annen søkemotor. Med annonsering av nøkkelord og betaling for klikk. Facebook, i starten så var det en konflikt mellom disse gründerne. Skulle de tjene penger, eller skulle de skaffe volum? Og Zuckerberg var veldig klar på at det var volum han var ute etter. Og så etter hvert så fant man da forretningsmodell. Nå var det ikke så veldig hokus pokus med Facebook. Det er klart at forretningsmodell både med Google og Facebook er jo reklame. Det er jo der du kan tjene penger. Men Facebook de første årene var det ingen reklame. Twitter er fortsatt i den situasjonen at de ikke tjener penger i det hele tatt, nesten ikke. Og problemet med Twitter er at det ikke er like lett å integrere reklame i de 140-tegnsmeldingene. Men som vi skal se, så var jo Facebook hadde jo store problemer når de børslanserte seg, fordi at det var en overgang fra PC til mobil, og så mente han det var vanskeligere å presentere reklame på mobil enn på PC, hvilket er sant. Men det har jo fungert, så Facebook fungerer på mobil i dag. Googles reklamemodell er jo veldig enkel og veldig naturlig. Du søker på digitalkamera, så får du opp noen annonser for digitalkamera. Og hvis du klikker på de, så får Google penger. Den er veldig grei. Facebook så mener det fungerer, men da må de vite alt om deg. Hvis du sier jeg kunne tenke meg en tur til Paris, så smekk, så bør det komme opp reklame for pakketur til Paris. Hvis du sier vi skal til Paris neste uke, så bør det komme opp tilbud om hva du kan gjøre i Paris, og restauranter du kan besøke i Paris, og hoteller i Paris. Men problemet er, skal det virke, så må de følge med på hva du skriver i øyeblikket. Men da har de fått en god forretningsmodell. Før det blir reklamen litt sånn spenn. Vi snakket om Google. De betaler for sponsored ads, altså for reklame. Betaler med klikk. Og det viktigste betaler er sjansen for at du kommer øverst i den organiske listen, altså den naturlige listen i eliten. Og som vi så på før her i en forelesning, så er det tegn på at Google hiver ut kommersielle. Så golf, søkte du på det, så kom ikke Folkevogn Golf høyt opp. Den kom langt, langt ned på listen. Det som kom øverst, det var alle varianter av spillet golf og andre betydninger golf. Så sannsynligvis, hvis du vil bli synlig på Google, så må du betale for det. Og selvfølgelig, skal du på Hotel London, må du betale mye. Skibok Romsdal, vi la inn den bare som et sånt eksperiment. Vi fikk noen penger av Google å bruke. Så hvis noen skrev navnet på et fjell, så kom vi med den reklamen. Men helst ville vi hatt vite hva folk skrev om. Hvis noen sier, jeg kan tenke meg en skitur til helgen, sant? Og så må vi vite hvor de bor henne, Molde, Ålesund i Møre og Romsdal, da kunne vi tenkt oss å komme med den annonsen. Er det trusler mot Google? Ja. Googles problem, hvis det er et problem, de tjener fortsatt mye penger, det er at hvis vi går inn på Finn og søker, hvis vi går på Facebook, på Hotels.com, Booking.com, Wikipedia, direkte, så får ikke Google noen klikk. Og det kan tenkes at ettersom de blir mer og mer kjent på nettet, så går du rett til den siten som du vil undersøke. Du går ikke via Google. Sånn, du går til banken din, du går til SAS, du går til Norwegian, du går til disse reisebyråene, Hotels.com, Booking.com, og så videre. Så du går ikke via Google.
Så kanskje det, jo mer proffe blir vi, jo mer direkte går vi. Men da ser ikke Google noe til klikkene dine. Sånn, skal du kjøpe digitalkamera, så går du på den nettbutikken der du vanligvis handler. MPX eller Komplett eller hvem det er. Så det er en trussel etter hvert for Google, at vi går ikke via søkemotoren. Det kan være når vi skal søke på andre ting, hva statsministeren i Malaysia heter, men det blir kanskje ikke så mange klikk ut av. Så disse her er trusler mot Google. Annonser på sosiale medier. Argumentene er at brukernes primære mål er å sosialisere med venner, og derfor vil ignorere annonsene. Og det er et tegn på at annonser på sosiale nett har veldig dårlige click-through-verdier. Hva er det for noe? Jo, hvis du viser annonsen 100 ganger, og du har 5 klikk, så har du 500-dels click-through på annonsen. På Google er den ganske høy. Sant? Og det er fordi når vi søker på digitalkamera, så vil den sponsor og linken på Google sannsynligvis være noe vi er interessert i, og kan finne på å klikke på. Men på Facebook så kommer annonsene litt utenom. De blir litt som annonser i avisene. Det er ikke vårt primærbehov, det ligger der i bakgrunnen. Med ett unntak. Avis har den fordelen, bare fra papiravis, at det er store sider, så du kan skanne annonsene uten at de kommer i veien for deg. Hvis du har en liten mobiltelefon, så kommer annonsen opp, du må spole forbi de, sammen med nettavis, det kan være litt mer irriterende. Så der har papiravisen en fordel. Men fordelen med de elektroniske mediene er selvfølgelig at de kan tilpasse annonsen til ditt behov. Og da må de vite mye om deg. Så de elektroniske medias største fordel, det er at de kan presentere reklame som er interessant for deg. Og da tror ikke jeg noe på personvern og begrensning og sånne ting. Da søker de alt det du finner på å skrive, og så gir de annonser ut for det. Et annet argument er at siden brukerne selv genererer stoffet, og siden brukerne selv genererer stoffet, så kan det være farlig for en annonsør å bli associert med forskjellige ting. Men det virker som de takler. Altså, hvis du i dag går til hvilken som helst site X, det kan være blogg eller hva som helst, så er den siten avsatt plass til reklame et eller annet sted. Og her er selve siten. Så inngår de i samarbeid med Google, og da har vi, eller et annonsebyrå, og de dytter inn annonsen der. Og som vi snakket om før, de vet hvem du er. Det gjør de enten ved å ha cookie på maskinen din, så de identifiserer deg. Det er ikke sikkert de identifiserer deg med navn og personnummer, men de identifiserer deg som en som er interessert i kriminallitteratur eller actionfilm eller et eller annet sånt. Og så vil de da kjøre deg inn til en server og data om deg og sende tilbake en annonse som passer med din profil. Spørsmålet er, hva hvis dette var en nynazist-side? Vil du ha opp en annonsen for DNB og Statoil eller SAS her? Svaret er nei, men de som inngår avtaler, de vet hva slags side det er, så de passer på i den serveren, og så ikke inngår avtaler med sider de ikke liker. Så det har de egentlig klart å kontrollere. Hva skjer når vi flytter fra PC til mobil? Det som skjer er at det blir mer aktuelt å følge med enn å legge inn. For når du sitter på en PC, så er det lett å laste opp bilder. Du har et fullt tastatur, det er lett å skrive. På mobil, så ikke det er like lett. Så det viser seg at mange følger med, færre legger inn. Litt mer tunge til å legge inn på mobil enn på PC. Det er ikke så god plass til reklame. Og det var i utgangspunktet alvorlig problem for Facebook i starten. Aksjekursen blir halvert i løpet av den første tiden. Men nå ser det ut som de får løsninger som fungerer. De forsøker å integrere reklamen innimellom det nyttige. Ulempen er at du må spole forbi reklamen da. Mange brukere
langt flere brukere på Facebook enn det noe TV-selskap har klart å samle. Og så er det rett annonsen inn mot riktige grupper. Men det virker ikke alltid. Altså, for noen år siden forsøkte vi å bruke noen reklame på Facebook. Vi klarte ikke å oppgi Ålesunds lokasjon. Så står det her at de er treffsikre som bare det. Men altså, under krigen så klarte noen tyskerne å treffe Ålesund med bomber, men det klarte ikke Facebook. Men nei, det var nok sånne barnesykdommer. Det er nok bedre i dag. Igjen en konflikt mellom personvern og markedsføring. Ja, noen eksempler fra vellykket ting. Sony promoterte nye filmer på Facebook. Det er typisk en ting kanskje du kan få gjøre på Facebook, for det er litt sånn folk, det folk er interessert i. Toyota laget en konkurranse som fikk 18 000 påmeldinger med en gang. Og selvfølgelig, det er en effekt her, det er sånn viral effekt eller jungeleffekt, at en bruker kan fortelle andre om ting de har kjøpt eller oppdaget på nett, og så får du da en sånn nett. Og så sier jeg, det her er kanskje litt amerikansk. Jeg vet ikke om mange nordmenn har kjøpt nye joggesko ut på nettet, forteller jeg har kjøpt nye joggesko. Amerikanerne er veldig sånn produktinteressert. Ser, på jobben snakker de hele tiden om hva de har kjøpt. Men det gjør ikke vi, men det kan endre seg. Men jeg føler at det her er veldig amerikansk. Spill, salg av virtuelle effekter. Altså, man blir jo aldri forundret på hvor gale folk er, men kjøpe fødselskake på nett, blomster på nett, ikke virkelige blomster, men altså virtuelle blomster. Det er noen som tjener penger på det, så det må være noen idioter som bruker penger på å kjøpe det da. Ta betalt for deluxe-utgaven, det gjør Spotify og LinkedIn, så det er gratis å bruke. Spotify, begrenset bruk, ikke på mobil, litt reklame. Hvis du betaler litt deluxe-utgaven som ikke er spesielt dyrt, så slipper du alt det der. Forbedre tjenester. Ta betalt for analyseverktøy, Twitter og Google, det må du betale for avansert analyseverktøy. Hva er det folk søker på? Det er viktig for deg for å tune markedsføringen, det må du kan du kjøpe. Direkte bruk av nettverket. Firma kan også bruke nettverket for å fortelle hva de gjør. SAS er på Facebook for eksempel. Norwegian er på Facebook. Men dessverre skaffer ikke inntekter for Facebook. Ja. Litt eksempel. Et lite bakeri i San Francisco twitterer om sine varer og følger 150 kunder. Sånn, nå har vi nye gode eplekake. Sånn, det kan jo hende at du stikker inn og kjøper eplekake på veien hjem hvis du får en sånn twittermelding. Andre som gjør det samme. Hva er ulempen for SAS å være på Facebook? Ja, det er akkurat det. Du har ikke kontroll. I annonser så kan du skrive det du vil. I pressemeldinger kan du skrive det du vil. På din egen nettside kan du skrive det du vil. Men når du er på Facebook så kan du få kritiske tilbakemeldinger. Og det er klart at ofte så vet ikke jeg, men det er kanskje litt lett for å bruke at vi blir opptatt av det kritiske. Altså, jeg legger ikke inn på Facebook, og hvor flott det var, sant? Altså, flyturen med Molde og Oslo, sant? Flyet kom ned, det datt ikke ned, begge motorene virket, sant? Og det var plass ombord i flyet. Du skriver ikke sånn, sant? Du skriver hvis det var forsinkelser, noe ikke virket og andre ting. Så det er jo en grunn til at du blir lett kritisk. Jeg vet ikke, det er nok både og, altså erfaringen fra firma er både og. Det er en veldig enkel kontaktflate med kunder, men du har altså ingen kontroll. Det eneste firma jeg har vært i på SAS, jeg har kritisert dem for en del ting med nettløsningen deres. Jeg vet ikke om det har noen virkning. Men jeg er i tvil om hva den store gevinsten er. Jeg tror det varierer fra selskap til selskap. Noen vil nok kunne ha store fordeler med å være på sosiale nett, mens for andre er det kanskje en ulempe. Men det er såpass tidlig at vi har ikke nok data, nok forskningsdata til å si hva gevinsten egentlig er. Sosiale spill kobles inn mot Facebook.
sant? Du kan twittre om hva du får til i spillet, kopiere resultatlisten til Facebook, lage spillegruppe der og så videre. Og mange moderne spill, gode dataspill i dag, oppfordrer ut til sterk sosial interaksjon mellom spillerne. Men ofte gjør de det helt uavhengig av de sosiale nettene. Men det er det også en typisk sånn sosial situasjon. Mange kommuner og firmaer har blokkert for sosiale medier. Og det går selvfølgelig greit nok på firmaets datanett, men ikke så greit når vi går på Facebook via mobilen. Grunnen til det her er at de ser det som tapt tid. Folk kaster bort tiden. Men jeg mener, du kan ikke folk kan ta med seg en papiravis og lese papiravisen på jobben nå. Men du kan ikke blokkere for alt på nettet. Går vi tilbake, så ser vi at mange er blokkerte for både Excel og internett. Fordi at kanskje det var noen som brukte Excel til å holde orden på tipperesultater, og til nedlastning av musikk og andre ikke jobbrelaterte aktiviteter. Så i dag åpner du for sånne ting. Det eneste er nok at, jeg vet i hvert fall i USA, at de oppdager plutselig at 2/3 serveren var fylt opp av musikk. Da blir det selvfølgelig en kostnad at de ansatte laster ned musikk på arbeidstid. I dag så har vi en motsatt effekt. Noen firma begynner å oppfordre de ansatte til å delta i Facebook-grupper til å være aktiv. Men det må altså stil tilpasses Facebook. Det er ikke akkurat stedet for pressemeldinger eller børsmeldinger. Det kan føre til bedre informasjonsdeling mellom de ansatte og bryte barrierer mellom avdelingen i store organisasjoner. Det er noen redd for, og andre ser det som en fordel. Det er klart at da kan alle legge ut for alle. Og et godt eksempel, etterretningsorganisasjoner holder på å lage en sånn egen Facebook, altså en A-space, der de kan utveksle informasjon. For de har jo hatt en del fadeser der de sitter på viktig informasjon, men den er spredd mellom NSA og FBI og CIA. Og nå er ideen å lage en sånn sosialt nett, der alle i alle etterretningsorganisasjoner kan dele informasjon. Så ideen er å kunne kommunisere seg imellom. Da tar vi pause til 15:15, så skal vi si litt mer om det her etterpå.